da skal vi vise hvordan man strikker helpatent. Man legger opp på helt vanlig måte. Første pinne strikker man slik som dette. En kantmaske. Så tar man et kast, og neste maske løs av ovenifra. En rett. Og et kast, og neste maske løs av ovenifra. En rett. Et kast, og masken løs ovenifra. Og dette gjentar du til det er igjen to masker. Så blir det en rett og en kantmaske. Så snur du strikketøyet. Andre pinne, da tar du en kantmaske, et kast og en maske løs ovenifra. Så strikker du kastet og masken fra forrige omgang sammen. Så tar du et kast, en maske løs ovenifra, og kastet og masken fra forrige omgang sammen. Og det her gjentar du til det er to masker igjen. Og da tar du kastet og masken fra forrige omgang sammen, og strikker en kantmaske. Så er det tredje pinne. Da tar du en kantmaske, og så tar du et kast og en maske løs ovenifra, og kastet og masken fra forrige omgang sammen. Du gjentar dette ut pinnen til det er to masker igjen. Og da strikker du kastet og masken fra forrige omgang sammen, og en kantmaske. Pinne 2 og 3 skal du gjenta så langt du vil ha arbeidet.